fotballklubben Portsmouth jubler nå for å ha tatt et nytt steg mot å overta kontrollen over den skattkjørte klubben. Administratorene opplyste onsdag at et problem med salen av heimebarna Fratton Park er løst, og det er blitt veien åpen for at Pompey Supporters Trust kan kjøpe klubben. FA Cup-vinnerne fra 2008 har slitt med store økonomiske problemer og ble i fjor sett under administrasjon. Erik Huseklepper sine tidligere klubber også raser nedover i seriesystemet og kjemper nå for å unngå nedrykk til nivå 4. Ja, da har vi med oss på telefonen. Vi er grunnlegger og leier av venner av Portsmouth, Joakim Ellingsen. Velkommen til deg. Takk for det. Hva har dette å si for klubben? Ja, det betyr egentlig alt. Hadde ikke den avgjørelsen gått Pompey til meg i går, så tror jeg kroken hadde vært på døra for klubben. Så hadde klubben blitt slått konkurs. Hvordan ville klubben bli styrt nå da? Ja, nå ble det en supporterdrevet klubb. Detaljene har de ikke offentliggjort ennå, men det er jo en klubb der vi kommer hele samfunnet tilbake til. De har jo fått til lån fra bystyret. Sannsynligvis blir det sånn 51% av aksjene blir delt av supporter der. Og resten er lokale businessfolk som har Pompey i sitt hjerte. Så det er kun folk som er glad i klubben, så det kommer til å styre. Men en fendrevet klubb, er det en god idé? Ja, det tror jeg. Vi har jo sett eksempler her på at en investorrevet klubb er veldig sårbar. Det gikk jo bra så lenge de skrev inn penger. Men den dagen de trekk seg ut, da har det jo bare vært elendighet. Så jeg tror det er fremtiden for langt flere klubber enn Portsmouth. Hvordan blir det nå da? Du må forklare litt hva det går på. Nå vil det ta 20-10 dager her, sannsynligvis, før formaliteten i boks. Så vi er ikke klubben enda, sånn sett. Men det var en historisk en gledens dag i går. Men i løpet av 20-10 dager så vil alle formaliteter bli gjort, samt at supporterne overtar klubben. Det fører dessverre også sannsynligvis til at det går klubben ut av administrasjon, så det får de 10 minuspoeng for å medvirke til likt ut. Det skjer uansett. Men da kan jeg i hvert fall starte innoppbyggingen av klubben. Starte på en måte på scratch. Men jeg får gjort i lik 2 i stedet for å starte i nederst utenfor ligaen. Dere skal starte på sketch her, men har dere noen vellykka eksempel som modell? Så er det kanskje AFC Wimbledon for eksempel. Det har vi gjort med suksess, men de måtte jo starte langt utenfor ligasystemet. Det brukte jo mange år for å komme seg der de nå, til lik 2. Så Portsmouth har den fordelen at de kan starte i lik 2 her neste år. Så det er en stor fordel. Men det er jo en hel del klubber i England som blir styrt av supporter. Men det er ingen som er så stor som Portsmouth. Så dette ble jo den største supporteren i fotballklubben i England gjennom tidene. Helt til slutt, er du med deg da? Ja, jeg er det. Ikke bare jeg, men faktisk flere medlemmer av supporterklubben som har valgt å investere litt penger i dette her. Ikke de store beløpene, men vi er i hvert fall med. Så ja, det er jeg. Hvordan føles det da med deg i en engelsk fotballklubb? Jo, akkurat nå føles det veldig bra. Jeg var veldig glad for at vi hadde tro på dette her. Det var jo mange som ikke hadde tro på at dette var mulig å få til. Men jeg hadde ikke supporterne tro på det og spytte dem penger her, så hadde det jo heller ikke skjedd. Men heldigvis er det mange som har tro på dette, og nå er det stor jubel. Lykke til med å komme seg tilbake på rett kjøl, og takk for praten og go på.